have a speech for you, and it's about knowledge. Ja, nå snakker jeg engelsk. Altså, jeg skal snakke mer om kunnskap enn jeg snakker om hjemmeundervisning eller om utdanning I det hele tatt. Jeg skal koble de to tingene sammen. Altså, mitt poeng, jeg har egentlig bare ett poeng i dette foredraget, og det at det skjer noe med kunnskapen I verden, som har en voldsom betydning for utdanningen, men det liksom ikke kommet helt opp på dagsordenen enda. Det ingen som diskuterer det. Jeg ser antydningen til det mange steder, og jeg skal prøve å gi mitt bidrag til å bringe dette her fram. Og det skal jeg da gjøre her. Jeg bruker ikke PowerPoint. Jeg bruker tid på tavle. For dette foredraget så skal jeg dele tavlen I tre. Jeg på hjemmebane her. Her jeg pleier å ha forelysninger. Vant til dette stedet. På den første skal jeg introdusere begrepet kunnskap. Jeg skriver på engelsk. Knowledge. Der det fem ulike typer av kunnskap jeg skal fram til. Fire. Der hva jeg kaller primary, primær kunnskap. Det sekundær kunnskap, sekundære. Jeg skriver ikke hjert engelsk, så får jeg bære med det. Tre, og der kommer de nye. Det selvfølgelig en, to, tre, det blir tertiære. Og så kan man si kunnskap av første, annen og tredje orden. Og så skal jeg også ha med et annet begrepp som jeg kaller for industriell kunnskap. Det bare på kunnskap. Det rundt disse begrepene her, det jeg kommer til liksom å prate. Det det dreier seg om. Og altså, det jeg mener at det vokst fram en ny type kunnskap som jeg da kaller tertiær kunnskap, som en slags motpol til begrepet industrialisert kunnskap. Og jeg tror at med tiden så vil den industrielle kunnskapen som dominerer I dag, den vil tape terreng, og den tertiær kunnskapen den vil vinne fram. Og jeg skal prøve å klargjøre hva jeg mener med dette her. Jeg skjønner at det kan være litt kryptisk I utgangspunktet. Da først skal jeg starte med to andre kunnskapsbegreper. Det unnskyld. Det skal jeg Altså, primærkunnskap. Hva mener jeg med primærkunnskap? Altså, det er egentlig enkelt. Altså, det vår egen kunnskap, det erfaringen vår. Det resultatene av hva vi selv har sett, følt, gjort, handlet. Altså, det vi erfarer gjennom egne handlinger, praktisk kunnskap. Ofte den automatisk, implicit, ubevisst. Den mobiliseres når vi trenger den. Ikke alltid vi vet akkurat hva vi skal gjøre, men vi skjønner det når vi nødt til å gjøre det. Altså, vi har den et eller annet sted. Jeg vil kalle det at det grunnlaget for det jeg kaller for førstepersonshandlinger. Altså, våre egne, genuine handlinger, det vi gjør ut fra oss selv. Sekundærkunnskapen, det altså kunnskap som tilføres oss utenifra. Eksplisitt, teoretisk, bygger ofte på forskning. Etableres på et senere tidspunkt I livet. Sosialt betinget, og den er mer reflektert. Den tilegnes ofte gjennom undervisning I skolen, og du kan si at den utgangspunktet for våre handlinger, men som annen persons handlinger, altså I motsetning til primærkunnskapen, annen persons handlingen, sekundærkunnskapen, altså hvor vi følger anvisningen, vi følger teorien, metoden, hva det måtte være, og vi ser dette her koblet til sekundærkunnskapen, som blir ofte også dreier det kunnskap om mennesker. Altså mennesker ikke lenger I første person, det I tredje person. Mennesker det som det gjøres noe med. For eksempel, dette her jo, mitt eget fag, pedagogikken jo full av dette her. Altså, når man begynner å snakke om menneskers identitet, man skal forme identiteten, da mennesket blitt et det. Som man skal gjøre noe med. Sånn motsetning til dette med første person.
Altså, utviklingen har vært fra primær til sekundær kunnskap. Det samfunnsutviklingen. Altså, og forskning, det jo blitt på en måte... Altså, vi har fått noen nye mantrar som vi stadig hører i media. Forskning viser. Forskningsbasert kunnskap, da kommer alle motargumenter, vi bare smuldrer bort, for man, da kan man ikke si noe annet. Hvis man ikke har noe annen forskning. Jeg mener at utviklingen da, av sekundærkunnskapen, ofte forskningsbasert, grunnlag for det som da det jeg kaller for industriell kunnskap. Og industriell kunnskap, kan man si, noen kjennetegn, da bygger på forskning, bygger på sekundærkunnskap og teorier. Det grunnlag for metoder og kompetanser og ferdigheter. Ikke det at det noe galt med kompetanser og ferdigheter, men når det da på en måte det ledende i en nasjonal læreplan, byråkratisk læreplan, så blir det noe galt der. For det noe med at det annenpersonsperspektivet som dominerer, ikke førstepersonsperspektivet. Det gir metodisk anvendelser, ofte brutt ned til detaljer, og hvordan man da skal gjøre ting. Med maskiner kan det være veldig godt, og med biler for eksempel, det erfarer jeg selv, det veldig nyttig, men med mennesker så blir det annerledes. Vi har adferdsprogrammet PALS i skolen, som har 29 forbudsregler mot hva en 6-åring får lov å gjøre i skolen. For eksempel. Industrielle kunnskapen overføres i skolen, metodisk ovenfra og ned. Kvalitetskontrolleres gjennom testing, institusjonell og i høy grad byråkratisk. Man kan si det, for å trekke et bilde, parallelt med at industri, overdreven industriproduksjon, industrisamfunnet, så kommer de grønnes kritikk om at dette gir klimakrisen. Vi kan gjerne snakke om en grønn pedagogikk på samme måten. På den måten at overdreven industrialisert kunnskap gir en kunnskapskrise, rett og slett. Hvorfor? Jo, noen kjennetegn ved da den nye kunnskapskrisen vi ser. Vi kan se at kunnskapstilnærmelsen i skolen på mange måter stopper opp. Altså det tilnærmelse av sekundærkunnskapen, den forskningsbaserte kunnskapen. Det viser seg, hvis du ser på PISA-testene og andre sånne internasjonale tester, så ser du at de landene som har størst bruttonasjonalprodukt, de begynner å få dårlige resultater. Det noe med at det stopper opp, at mer investering i skole gir ikke bedre resultater i form av læringsresultater på tester, når du kommer over en viss grense. Vi ser at barnehave- og skoleelever trettes ut av for mye institusjonalisering. Vi kan se at voksne brenneres ut i tidlig alder. Det det samme. Vi har på mange måter fått det vi kan kalle institusjonaliserte menneske. Selvsikre, lydige og effektive innen institusjonen. De vant til å være mye borte hjemmefra, allerede i barnehaven, så de jobber gjerne overtid. Men utenfor institusjonen så det litt annerledes. De usikre og uselvstendige. Selvstendigheten og kreativiteten i samfunnet på en måte truet. Vi ser at det større kunnskapsforskjeller mellom elever fra ulike sosiale klasser. Det øker i Norge. Mange elever skriker etter å få praktisk kunnskap, noe de ikke får i skolen. 30% faller fra videregående skole, for det meste gutter. Man kan etterhvert si at mennesker i dag, de unge da, elevene, får for lite primærkunnskap, rett og slett. De har stappet inne med for mye sekundærkunnskap. Så skal jeg over til denne her andre lille siden min her. Da skal jeg snakke om, om media og den slags. Da har vi litt sånn der diagram her. Hvor jeg langs den andre ene aksen. Her det som kalles for grad av sosial konstruksjon. Og her har man si, her med det her som blir horisontalt. Og vertikal. Altså, grad av sosial konstruksjon, altså dette her et sånn topp akademisk tema som har vært de siste 20 årene. Alle disse sofistikerte akademikerne sitter og diskuterer konstruktivismen og sosial konstruktivismen. Det egentlig veldig enkelt. Det spørsmålet liksom, hvor nærme kunnskapen virkeligheten, og hvor mye det prat og teorier?
Det på en måte skille. Hvor konkret det? Hvor abstrakt det? Det skille. Du kan se at hvis du her nede, så det det konkret. Abstrakt. Teori. Prat. Snart så litt stil. Ja, nå skjønner ingen hva jeg skriver, selvfølgelig, for jeg prøver, men jeg skriver det likevel. Praktisk. Poenget at du nå kan lage en sånn liten sånn der, jeg liker veldig godt sånne firefeltstabeller. Her får man da, jeg kan si at det en slags man kan snakke om liksom en sånn innramming av den moderne kunnskapen. Og du kan si at i det der første feltet der, hvor det, i den ene her, så kan man på mange måter snakke om, hva skal vi si, den vertikale, konkrete kunnskapen, det egentlig vitenskapelig kunnskap. Men når man har veldig klart, altså hvis en eller annen går og undersøker hvordan, hvordan rasfaren på en eller annen by på Vestlandet, og gjør studier av den jorda og det fjellet der, på et vitenskapelig grunnlag, og skriver en rapport om det, så det et typisk eksempel på eneren. Altså det konkret kunnskap om et sted, men gjort på en vitenskapelig, forskningsmessig basert måte. Så har du toeren. Hva mener jeg med det? Altså dette kaller jeg fast vertikal kunnskap. Den toeren, det kaller jeg flytende vertikal kunnskap. Og det som jeg mener, nå det som liksom de poeng her etter hvert, det skal frem til en liten diagonal her. Og det, i den diagonalen, så har du fast her nede, og så har du flytende her oppe. Og mitt poeng er, som jeg nå snakker om, det at utviklingen når det gjelder kunnskap fra fast kunnskap til flytende kunnskap. Så det ene, toeren, eksempel da på vertikal flytende kunnskap, og det kunnskapen vi får gjennom online og media. Altså, jeg sitter som utdanningsforsker, vet litt grann om hva som foregår rundt omkring i verden og i Norge når det gjelder forskning. Sitter og hører på programmet, så kommer en av forskeren og sier, forskningen viser. Haha. Derfor har du ikke med det, for har du ikke med det. Det der jeg nå har mistolket den rapporten, det der jeg nå ljuger du. Eller nå drar du politisk mynt på veldig, veldig tynn suppe, og så videre. Men det få andre da som kan gjøre det. Altså, det kan hende også at det en som veldig flink og edrulig, som refererer forskningen. Men poenget at det vet du ikke. Altså, det flytende. Du kan konstruere høy grad av sosial konstruksjon. Det stygt sagt. Du kan si hva du vil. Så kan du gå over til treeren. Det jeg da vil kalle altså horisontal eller konkret kunnskap. I vår nye medieverden så det klart at her kommer Facebook, Twitter, Instagram og hele den der pakka der med sånne sosiale medier inn i bildet. Og du kan se at det har på en måte, det to interessante, eller det mye om det, det sies og diskuteres veldig mye om dagen. Men mitt poeng her at på den ene siden så gir det muligheter til opplagt nye muligheter til å kommunisere. Men samtidig den kommunikasjonen, det ikke en ansikt-til-ansiktskommunikasjon. Det jo det, men det via skjermer. Og skjerm en skjerm, uansett. Å kline med en skjerm tror jeg ikke helt topp hvis du skal være sammen med kjæresten din. Kanskje bedre enn ingenting, jeg vet ikke. Men altså poenget, men man kan avtale møte og møte kjæresten. Det jo ganske, jeg tror det i hvert fall 1 million nordmenn som nå på sånne dating-sider, på sånne online-sider for eksempel. Men altså, det noe så. Men, men altså, det sier også muligheter. Altså, det er for eksempel en politisk mulighet, en humanitær mulighet. Altså, det gjorde dypt inntrykk på meg når den første voldtektssaken som ble en mediesak borte i India der, om hvordan, ikke sant, en sånn gjengvoldtekt, og så hele det,
Altså, hadde det ikke vært for sosiale medier, så hadde det kanskje aldri kommet opp for dagen. Det bare å nevne, som alle kjenner her sikkert, til den arabiske våren, og hvordan da media, altså Facebook, Twitter, når de samlet der på plassen i Kairo, eller hvilket land det nå måtte være, så var det mobilisering via Twitter, via Facebook, altså det var sosiale medier på sitt beste. Dette det den kunnskapen i boks 3, den nye horisontale kunnskapen kan man kalle det. Og så kan man si at vi har en fjerde her, og det det jeg kaller for innleggsuttrykket mitt, og det hverdagskunnskap. Det den kunnskapen som vi får ved å prate sammen, ved å ha noe å gjøre sammen, ved å løse en oppgave sammen, og så særlig hjemmeundervisning, det vet du hva dette for, ikke sant? Vet alle mennesker selvfølgelig. Men poenget at når vi driver livet så mye et institusjonelt liv, så blir denne hverdagskunnskapen blir svekket. Vi får mindre tid til hverdagsliv, da får vi mindre hverdagskunnskap. Og hverdagskunnskapen, det på en måte vår antennesystem for å vurdere for eksempel forskningsbasert kunnskap, sekundærkunnskap. Og når den da, både når sekundærkunnskapen flyter i media, du ikke vet den ene eller andre enden på det, du samtidig har mindre erfaring å vurdere utifra, så ikke det noe særlig gunstig, for å si det enkelt. Altså, vi kan, altså, når det gjelder dette med abstrakt og virkelighet, to nye ord som jeg skal skrive litt rundt her, altså, virkeligheten konkret. Den altså, det et filosofisk tema som man kan diskutere opp og sånt, men altså, den her og nå, ikke sant? Det at jeg banker der nå, det ikke bare på grunn av mikrofonen at dere gjør det, altså, det virkelig. Ikke sant? Man klipper seg armen, det virkelig. Altså, det finnes en virkelighet. Jeg ser hvordan, hvordan virkeligheten abstraheres gjennom bildene, gjennom modellene, gjennom statistikernes arkivtabeller, gjennom ordflommen, og så videre. Og jeg har bare lyst til å vise et eksempel, eller trekke frem et eksempel på dette som har med utdanningsforskningen å gjøre. Fordi at det det fagfeltet jeg selv driver med, så det kjenner jeg godt. Og jeg ser følgende. Jeg bare passer på at jeg får med de riktige sidene. Man driver noe i OECD i forbindelse med PISA, TIMSS og alt som dere sikkert har lest om i avisene, de testene som da gjennomføres i mange forskjellige land. OECD liksom den institusjonen, internasjonale institusjonen, som står bak det hele. Og du har, altså, jeg har prøvd å gå mye inn i dette her i gang. Og hvis man for eksempel leser en eller annen rapport om at nå det så, altså sånn som Pavla var inne på, at det så veldig gunstig hvis barna begynner ett år før på skolen, for da det viser, de forskningen viser at da går læringsresultatene, det øker sånn at da går det opp et år i læringsresultater, liksom de hopper over en klasse nærmest. Og så, ja vel, hva en rapport for dette da? Så går jeg inn og så leser jeg denne rapporten, så ser jeg at det bullshit, for å si det enkelt. Det kan være bittesmå forskjeller, de prøver å koke suppe på, eller det rett og slett galt, de har ikke skjønt hva de har lest, eller de har bevisst mistolket det, ikke vet jeg. Eller de kan ha helt rett, det ikke noe galt, altså, de lyver ikke, men det noen betingelser for de resultatene de oppnår, som de ikke gjør rede for, som helt avgjørende for resultatene. Metodiske ting, for eksempel, som Thomas var inne på i en del av hjemmeundervisningsforskningen. Bare sånn litt tenkt eksempel. Bare for, altså, man ser hvordan, hvis du tar masse data fra 100 forskjellige land, da må du ta noen data på noen variabler som gyldige i alle de 100 landene, og de 100 landene ganske forskjellige, da får du noe, du kan ta kjønn, du kan ta alder, og det sånt da. Men det blir ikke så mye, og så må du kontrollere for alle de andre variablene. Men alle de andre variablene, de satt sammen på svært ulik måte i de 100 forskjellige landene. Og derfor kan du si at summen av dette her blir at veldig sånne statistiske, raffinerte undersøkelser,
ender opp med, altså de helt riktig, de regner riktig, jeg tviler ikke på det. Og de kan sin statistikk, i hvert fall et stykke på vei, mange av dem, og mange kan veldig mye statistikk. Men de laver noen konklusjoner for en verden som ikke finnes. Den verden det en abstraksjon. Og så bare et eksempel. Hvis vi sa, dette helt fritt valgt, jeg har ikke bare kommet i farten, det ikke noen kjærlig grunn bak valgene. Hvis du hadde noen forskere som lavet en undersøkelse, så hadde du 100 barn fra Norge og 100 fra Uzbekistan. Og så tok du det i en som ett utvalg. Så ville jo da du kunne gjøre masse fin statistikk og regne på dette her. Men de 100 barna til sammen, det jo, altså, hvem det egentlig de representerer? Altså, de representerer hverken Norge eller Uzbekistan. De abstraherer kanskje en slags hybrid, Norgikistan eller noe sånt nå. Men den finnes ikke. Så resultatene kan være artige, men det ikke på noe som finnes. Det på en abstraksjon. Og det kan du si, denne her abstraheringen koblet da til denne mediegjennomføringen av sånn type kunnskap, gjør at denne her flytende kunnskapen, den både abstraheres og medieres, og det blir flytende, og det blir ganske vilkårlig. Man må ikke stole på det, rett og slett. Jeg vil kanskje særlig trekke fram det der, men som også som Pablo og andre har vært inne på her, for det har vært aktuelt de siste ukene her i Norge. Når det gjelder dette spørsmålet om da, om liksom, hjelper det å gi unger tidlig opplæring i barnehaven for at de da som 15-åringer skal ha lært mer? Svaret veldig klart nei. Det hjelper på noen akkurat der og da, men de som ikke lærer så tidlig begynner senere, de tar det igjen med en eneste gang. Altså. No problem. Eller i hvert fall når det er blitt 11-12 år, og i hvert fall når det er 15. Så kan man se... Hvorfor da får vi denne her kunnskapen? Jo, det fordi at sekundærkunnskapen, den industrialiserte kunnskapen, har fått hegemoniet. Vi har lite å stille opp med for å kunne kritisere og vurdere dette her, fordi at vår egen primærkunnskap med egen erfaring blitt for mager. Og det stoles for lite på. Hvorfor får vi dette sånn kunnskap? Ja, den skal liksom si at nå går alt bra. Norsk skole går fremover, tross alt, selv om vi gjør litt dårlig på PISA av og til. Altså, så vi har planene klare, så alt skal bli bedre. Og det også skal forsterke troen på den industrialiserte kunnskap, altså på sekundærkunnskap, at dette egen erfaring. Ja, du lille mann og kvinne kan... Ja, du har erfart det. Ja. Men forskning viser. Du må bare gi deg. Ok, så vet du at forskning, jeg sitter og vet at når jeg snakker om denne femåringen, jeg vet at det bare bullshit det de kommer med. Men altså, det også sånn da at denne her nye mediene, det som får kunnskapen til å flyte, den gir da, sånn som den der arabiske våren, det gir en del nye muligheter. Altså, man kan snakke om at hvis du lar sånne erfaringer, sånn som i den arabiske våren, og du kan gjøre det mye mindre og mye mindre dramatisk målstokk, hvis du lar erfaringer fra ett sted, fra en hjemmeundervisningsfamilie, fra ett lokalsamfunn til et annet, fra en skole til en annen, fra et sykehus til et annet sykehus, hvis det går horisontalt mellom de som det virkelig angår, så kan de oppsummere erfaringene på sted 1, sende det videre, så sier de, nei, men sånn det der, de jo annerledes enn oss, så dette gjelder ikke for oss. Men det noe her som veldig bra. Nå kan de utvikle det videre. På den måten til tredje, så kan du få generalisering av kunnskap horisontalt. Og tilsvarende med det som i utgangspunktet veldig sånn forskningsbasert kunnskap, så kan man da, altså, bør ikke la spørreskjema gjelde sånne globale med 1 million informanter som da i forhold til en abstrakt verden. Du kan begynne å lave spørreskjema hvor du går ut og spør folk i en konkret virkelighet i Drammen eller på verket i Hurum. Spørre dem, jeg på klokkerstua også da, du kan sammenligne verk og klokkerstua, ikke sant? 20 på hvert sted. Det real forskning. For da vet du hva de forsker på. Og de som leser forskningsresultatene, de kan på en måte se om, ja, stemmer dette med det jeg vet og tror, så kan man komme et stykke videre.
Altså, og samme observasjon og intervju I mitt fag, altså observasjon og intervju blitt en slags sånn der filosofisk, sosialkonstruktivistisk sånn altså det ledende ordet blant de akademiske flosklene I dag diskurs. Alt skal ende opp I en diskurs. Jeg leste akkurat siste noe av Norsk Pedagogisk Tidsskrift, hvor høydaren var når vi skal nå berette om diskursen, om den nye læreplanen, altså evalueringen av kunnskapsløftet 2000. Vi skal nå levere diskursen om kunnskapsløftet 06. Jesp, sa jeg, da orket jeg ikke mer. Da slo jeg helt heftig. Men altså, på denne måten, altså, hvis du konkret, hvis du på en måte lar primærkunnskapen flyte gjennom mellom forskjellige steder, generalisering horisontalt, og du får den der, sekundærkunnskapen, forskningen, litt mer ned på jorda igjen, koblingen der, det det jeg kaller for tertiærkunnskap. Det den nye kunnskapen, og jeg tror det kommer bare mer og mer. Altså, da kan du knytte tertiærkunnskap og knytte vitenskapelighet, individuell erfaring, lokal erfaring sammen. Den sammenbindende tråden vil være tillit mellom forskere, informanter og brukere av kunnskap. Eksemplene kan være, som jeg selv har vært litt borte, jeg har sett det, for eksempel designet medisinsk behandling for enkeltindivider. Altså, du har en grunnleggende medisinsk forskningsbasert kunnskap, men du forsker videre på at du samarbeider med pasienten og fastlegen, og diskuterer hvordan dette virker sånn litt fremdager. Nå prøver vi det, Jeg har selv hatt noen sånne helsegreier, så jeg har prøvd det der selv. Jeg har sett det, det funker. Og det også for legene om en måte å forske på. De vinner ny kunnskap på den måten. Jeg ser det også I skoleforskningen. Jeg synes det der, jeg leste om det nettopp I avisen her, altså det der at skoler da gjør erfaringer. For eksempel nå en skole I Oslo, jeg husker ikke akkurat hvilken stor med Aftenposten, som for øvrig en veldig sånn, nærmest institusjonalisert, altså de litt sånn hjernevasket på det, institusjonalisert pedagogikk, det veldig vanskelig å få en hjemmeundervisningstekster der, men for tiden, men likevel, de berettet om en skole, hvor de har gjort gode erfaringer her med opplæring, læringsopplæring for eksempel I Oslo. Veldig bra, men la da de skrive en rapport om det, så kan den sendes til andre skoler, eksempel på tertiærkunnskap, utvikling, videreutvikling av tertiærkunnskap. Vi ser for eksempel I kreftforskning, hvor man bruker på den siden store sånne materialer av genmaterialer, store arkiver på dette her, men det knyttes til spesifikk behandling. Ja. Altså det da lettere å kontrollere kunnskap når det om konkrete fenomener I lokale kontekster, og, og kunnskapen produsert av identifiserbare konkrete forskere fra konkrete universiteter eller forskningsinstitutter og så videre. Så til den tredje og siste siden her. Nå skal jeg nærme meg hjemmeundervisning. Altså jeg mener, bare for å summere opp litt der, du kan snakke om tre kunnskapsperioder I historien. Den første, det jeg kaller tradisjonell kunnskap. K for kunnskap. Den andre, det det som da det jeg kalt snakket om en del her nå, industrialisert kunnskap. Og så kan du si, jeg har da her kalt den siste for den moralske kunnskap, moralske periode. Grunnen til det har jeg allerede vært inne på, for at det det at man Når man ikke kan stole på forskerne hva de og de presenterer av resultater I media, så må du må finne noen å kunne referere og kunne forholde deg til andre mennesker du stoler på, andre forskere som du vet ok, andre medier som etterrettelige på sånne ting og så videre og så videre. Du må ha tillit, og tillit har med moral å gjøre. Derfor kaller jeg den siste perioden, som jeg mener vi nå går inn I. Det den. Og så her vi kan bruke nå.
under konferensen. Altså det viser at det har skjedd et eller annet, ja. De skjønner ikke hva jeg snakker om. Igjen, han gal, eller han bare litt forvirret? Jeg skjønner hva du mener. Jeg skjønner, men, altså, men samtidig det noe med at altså, man kan ikke da, altså, man kan ikke gå, altså primærkunnskapen, altså den helt nødvendig for oss for å overleve som personer, men du kan ikke bygge på det som en form for objektiv kunnskap. Det mener jeg, det går bare ikke. Altså, jeg forsker, jeg vet at det der bare tull. Men på den andre siden så den forskningen, den har tatt av den andre veien. Det blitt sånne abstrakte bobler av ingenting som bare jabb, jabb, jabb. Og så poenget at du på en måte får dette til å møtes igjen. Derfor må da sånne type opplevelser og forståelser, det må på en måte, det må ut i det åpne lendet. Det må kommuniseres med andre. Du må sjekke med forskningsresultater. Og det mulig å gjøre. Og så kan man da skrive en liten sak om det. For eksempel hvis dette viser at dette må være noe viktig, så kan du kanskje gi det til noen andre mennesker. Eller et lokalsamfunn, sitter en gruppe lærere og har funnet noe smart, for eksempel. Hender det. Så sender de til en annen skole og sier, ja, farsken, dette var virkelig smart. Men her hos oss det litt annerledes. Så vi laver vår lille rapport, hvor vi gjorde om og så går dette her videre. Altså, du må ha en form for generalisering, en form for etterrettelighetssjekk, kildesjekk, som helt nødvendig. Okay. What I was wondering why is it stopped now? What would society that's creating this situation? And I was wondering, maybe it's you have this complexity. Complexity is growing in these societies. You have more complex problems, but at the same time, they're becoming visible for people through media. We're hit with this complexity all the time. And you have these various explanations, right, from scientific environment and all these things. But at the same time, we don't develop skills to evaluate this. So children don't have any knowledge of statistics or anything like that. So they don't actually learn this. They don't work on this. There's a specific kind of industrialized knowledge that they learn in school, which is kind of outdated in many ways. Yes, I think that's true. In the way. So this maximum differentiation, I think it's gone so long, you've gone more time in school, and the hierarchies are becoming taller. So for people, that makes it more easily for people to distance themselves even more. They can't use it immediately in their life, and it takes a long time before they're able to use it for anything useful, and they're just going to give up. This is just too much. At the same time, they have media and YouTube and all kinds of stuff. I've learned lots of stuff from YouTube just by going and watching different lectures or maybe learning how to knit or whatever. So they can somehow directly go and get the information instead of going through this hierarchical stage. And that's what brings me back to this access thing. Yes. We restrict access, and that's something I think is going to change because of the internet, and that might push us more into this last stage of what you're talking about. Yes, but I have one comment. Of course, this is obvious.
for home indicators and if you are looking this way. But again, you should be careful. You should not take everything you see on YouTube for granted. It's the same fleetende sort of knowledge. You know nothing about that. Maybe it's just sheet, all it, it's constructed. No. You don't know. You're right, but because I have a background in scientific training, so I do. Yeah, okay, you have. Do you understand? Yes, I understand. I understand. You're saying there's no, children don't learn these skills, so they don't know. Yes, I agree very much, but I will very much also be a little, also to, a little warning about too much, what do I say in English, also, omfavnelse, too much to embracing YouTube and this online knowledge. It's obvious that it's very good and very fine and very useful in many senses, but also be careful. I think what is the main explanation? Why, you said? Well, of course, I mean, I'm not a socialist, not a Marxist, not religious so very much, and so on, so I have no grand theory. But I think you are near the solution or the answer when you say that I think it is the institution. The production of modern institution in state governance, in you know, industrial companies, in schools, and so what they are so like, they are melting together. These institutionalizations is very much a part of the problem in itself. I can see it in schools. And I think I am not the one who, I am also critical to home educators. I try to be critical both to schools and home educators to find what is, I found what is right, what is the truth here. But I must admit that in years I have seen one thing which I see again here, that school kids, they can be so nice, and of course there are differences between them and all that, and they are clever, many of them. But there are, my English is no good. The home educators, the children are much more self-sufficient, selvstendige. Skoleunger er mer uselvstendige. Altså det er forskjeller, og det kan være uselvstendige hjemmeunderviste barn selvfølgelig, og selvstendige skolebarn. Men som gruppe å sammenligne, så det helt klart at prisen for institusjonaliseringen er uselvstendighet. Og jeg ser det, jeg kan se det, altså her på, disse studentene jeg har på Blindern, Niri, han er en av dem, han er ferdig, så det er ikke han jeg snakker om. Han er ikke av dem det jeg snakker om nå, snarere tvert imot. Men altså, jeg ser det at det er, masterstudentene er så engstelige for å si noe galt, for å skrive noe galt. Det er langt flere referanser til annen litteratur per side enn det har vært noen gang før. Og slippe seg løs og ha noen egne meninger i siste kapittel, da er det nesten de må hjem og spise pillene sine først, før de tør å skrive en setning. Altså, jeg bare nå, selvfølgelig, jeg maler jeg det i denne forsamlingen. Det jo litt godt for meg å bare kunne si det som det er. Men altså, sånn er det.